Hallo folkens, og velkommen tilbake. Dette blir en liten oppfølgingsvideo på den siste videoen min om voldtekt, og en liten update på det pågående drama. Det er så nemlig slik at rett etter at jeg la ut den forrige videoen min, så fant jeg denne videoen som hadde blitt lagt ut den samme dagen, og tilfeldigheten og ironien i hvor mye den videoen understreker poenget mitt er bare helt fantastisk. Uansett så er denne videoen fra en YouTuber som heter Victoria, som har litt under 300 subs, og som dere ser så er det en veldig dramatisk titel, og da jeg først startet videoen så tenkte jeg at det her kom til å bli en sånn skikkelig fæl historie, men i stedet så var det dette videoen handlet om. Så ja, setter jeg meg på doen da, og så begynner noen å dra i dodøra, og de dro helt forferdelig hardt. Det var liksom, de røska i den og ville ha den opp døra. Og jeg begynte å rope. Jeg ropte liksom hello, hello. De fortsatte å dra i døra. Og jeg ble helt i sjokk, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, jeg bare satt og ropte. Nei, så føles det ut som at de var der en evighet, men det kan godt hende at de bare prøvde i 30 sekunder eller noe, et minutt, jeg vet ikke. Ja, jeg bare, etter en liten stund, når jeg ikke hører noe mer, så bare tar jeg sammen posene mine og bare løper ut. Og fortest mulig til bussområdet der det stod jo masse folk og busser. Jeg vet ikke om de fulgte etter meg eller så at jeg gikk alene og så fulgte med meg på do. Jeg aner ingenting som helst. Og jeg bare gråt og gråt og gråt og gråt. Det er liksom, det er det jævligste som har skjedd i hele mitt liv. Det er tragisk at man ikke kan gå på do i denne verden. Det er noe feil med verden. Men dessverre så, det er som det er, og da må man ta forholdsregler. Nesten voldtatt, hva faen skal det bety? Det er noen som tar og banker på dodøra di. Som hun selv sier i videoen sin, så var den toalettpåsen hun satt på den eneste toalettpåsen som var i funksjonell stand. Så ja, selvfølgelig, sannsynligheten er ganske høy for at noen kommer og banker på og sjekker om det er ledig. Og jeg er også ganske overbevist om at disse 30-60 sekundene mest sannsynlig var mellom 5-10 sekunder. Men jeg har jo altså lyst til å lese opp noen av kommentarene på videoen, fordi jeg er virkelig, virkelig legendariske. Axity skriver, fy føleren hater når noen drar i dodøra, man blir liksom nesten voldtatt. Even Reven skriver, jeg skjønner hvor tøft du har det, jeg har selv nesten blitt voldtatt. Det var en mørk og kald høstkveld, på vei hjem fra butikken, så var det en mann som så på meg. Han så på meg med noen skumle øyne. Jeg løp hjem og sa det til moren min, som tilfeldigvis var støttende. Jeg var litt i tvil da jeg anmeldte han, men i ettertid angrer jeg ikke i det hele tatt. Hva er det verste som kan skje? Even Reven med vise ord som alltid, la oss gå videre. Sædbank skriver, kan hende noen hadde diaré og de måtte gå hjem med en enorm kuruke i buksa fordi du okkuperte doen. Sunniva Solli, mamma åpna en gang dodøra mens jeg satt på do, tenkte faen meg aldri på at hun skulle voldta meg. Feels bad. Jeg ble nesten voldtatt i dag, en mann sa hei til meg. Ok, Sørlik skriver, en gang skulle jeg på do, røska litt i døra fordi den døra er kjent for å være litt hard å få opp. Viste seg at noen var der inne. Jeg er visst en voldtektsmann. Det er tøft, ass. Det er faen ikke lett. Poenget er uansett at dette er et klassisk eksempel på en attention whore, noe vi virkelig ikke trenger flere av. Og ufarliggjøre ordet voldtekt på den måten den gjør, er virkelig, virkelig motbydelig på alle mulige måter. Og som jeg sa i den forrige videoen min, så er det stygt hvordan jenter som hun her kan ta troverdigheten vekk fra andre faktiske voldtektsoffere ved å misbruke ordet voldtekt. Men Victoria, hvis du ser denne videoen og synes at jeg var litt hard mot deg, så må jeg bare beklage og si at jeg egentlig synes veldig, veldig synd på deg, for at du er et så ekkelt avskum av et menneske, og please gjør oss den tjenesten og dra til Schweiz og spør om et sted som heter Dignitas. Så, anyway, så er det ikke noe tvil om hvor mongoli den videoen her er, men likevel så stepper han fyren her opp da med en video som han kaller sannheten om Tappellino. Ja, jeg vil snakke litt om Tappellino. Som jeg har sett på en video nå, så har faktisk Tappellino kommentert en veldig negativ kommentar på en video som jeg så, og den handlet om temaet voldtekt. Jeg så litt på denne videoen da, det handlet om voldtekt, en jente som løp fra voldtekten, altså hun mener, ja, det var voldtekt. Vil bare kommentere raskt akkurat her, fordi enten så har ikke han fyren her sett videoen, eller så lider han av et så ekstremt mentalt handicap, at historien bare plutselig blir gjort om fra et ordinært toalettbesøk til voldtekt. Og så ser jeg en kommentar fra Tappellino. Det Tappellino skriver i dette kommentarfeltet på en jente, sier at hun var redd for å bli voldtatt.
og snakket om det, så var det en veldig tøft og vanskelig video, så skrev han: drep deg selv. Seriøst, er noe du kan skrive på en jente sitt bilde? Ja, jeg skrev faktisk drep deg selv. Jeg mener seriøst at det er en helt naturlig respons på en sorry tarla video som misbruker ordet voldtekt på den måten. Og igjen da, jeg vet at det er helt tragisk at jeg må understreke det her, men det er faktisk en spøk, enten du ser på det som en spøk eller ikke. Det er en spøk. Jeg mener det. Ikke. Du kan... Du skal liksom være et forbilde, du skal være en YouTuber. Du skal være en YouTuber skal være forbilder. Vent nå litt her. Forbilde? Jeg har aldri utgitt meg eller prøvd å være forbilde til absolutt noen som helst. YouTubere skal være forbilde. Hvem faen var det som fant opp det? Og det han sier her om at jeg fikk med masse folk til å hate på henne, er også bullshit. Altså, jeg tar kun og introduserer innhold og min egen mening sammen med det. Om folk da har lyst til å vise avsky for det jeg introduserer, vær så god, gjør det. Det er opp til dem selv. Og hvis de ønsker å gjøre det i for eksempel det tilfellet her, så har jeg full forståelse og respekt for det. Se for at jeg lager en sånn video om hvorfor, eller hvorfor jeg har, eller om den saken da. Jeg har laget en video om den saken, og hva jeg synes om den saken. Og når han skrev den negative kommentaren, så har jo Topolino lagt, eller... Han har skrevet masse hate til meg, eller skrevet, jeg vet ikke hva han mente, men det så jeg tror han mente, det at han mente at jeg var nazistisk, jeg hadde nasjonalistisk ideologi. Nei, så den videoen her er tatt fra en stream som han samme fyren hadde på Facebook i går, hvor han snakket om meg, og hvor han påstår at jeg hatet på han, og at jeg kalte han en nazist i kommentarfeltet da. Her er kommentaren jeg kommenterte på hovedvideoen hans. Det hadde vært veldig fint om dere kunne funnet den delen hvor jeg kaller han en nazist, for jeg klarte ikke å finne den selv, så tusen takk da. Men det her er jo et klassisk eksempel på hvordan folk som er imot meg argumenterer. De liker å ta noen av de mest sarkastiske liksom, uttalesene mine, dra dem helt ut av kontekst, og når jeg bryter argumentet deres, så kommer de bare med det samme argumentet, og bare gjentar det om og om igjen. Så til alle dere som sliter med å forstå innholdet mitt og bli offendet av det, men likevel ikke klarer å holde unna kanalen min, Sveits, Dignitas. Ta og dra dit. Fantastisk sted. Takk for meg. Adieu.